Faen, det er en delfin, ja. Det er en val. Faen, det er ikke skvett, altså. Hva er dette for noe greier? Svær jævel! Det er rett utenfor Ulvøya, folkens. Det er en jævla delfin eller et eller annet sånt. Hva er det du gjør her? Oi, der stakk en! Shit! Hvor ble det han da? Det er ulve, ja, så det er... Faen, hva ble det da? Jøssen. 14. september, der var det... Var ikke det en delfin da, dere? Ja, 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 ja. Det var gult.